Måli inn foran Gustafsson. Til Måli. Tilbake! Og det glimrende spill av Frisk Asker! Og Hampus Gustafsson gir hjemmelaget ledelsen i toppkampen! Ja, det Hampus Gustafsson som har tatt den posisjonen der Eskil Vold og gutten vanligvis står i det overtallet. Gustafsson over Lagacé. Skuddmulighet, og den sitter klistra opp i nettaket! 2-0 Frisk Asker! Måli, ny mulighet her nå. Gustafsson stuper inn på mål. Venter lenge. David Måli over på bakre. Kuronen får ikke det med seg. Måli. Han lur, og så sitter han igjen! Og det fantastisk spill igjen av Frisk Asker! Og Gustafsson legger på til 3-0! Gunnarsson legger den mot Brace foran målet. Tyler Coulter. Og lagt den videre. Philip Gunnarsson! Der sitter han! Der sitter reduseringa! Og vi har en match i Askerhall! Og her går hun unna, og den sitter igjen, og det Tyler Coulter som skårer stjernens andre. Ja, der har stjernen nettopp de marginene vi har snakket om og etterlyst. Ja, så glipper det Granholm! Se på Viktor Granholm! Toppskåreren i Fjordkraftligaen leverer igjen! Ja, når det så ut til at stjernen bare skulle fortsette å beholde initiativet og se om de kunne klare en 3-3-skåring. Ja, Hanneborg blir stående. Der går han. Stjernen har åpnet. Oi, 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 så sitter han igjen! Mens Hanneborg på vei av isen, så slår stjernen til. Og dette her ikke over. 78-71. Nei, jeg holdt et halvt øye på Hanneborg der, og når jeg ser at han går til boksen, så snur jeg meg tilbake. Bastiansen! Og så styrer den i kassa! Den hender i mål! Og det vel faktisk Newell som styrer den langs vannet, får ikke tak i pucken. Anders Bastiansen fra egen zone. Legger på til 5-3, og da med 8. Ja, jeg ser jo hvor fort det kan skje i hockey. Stjernen veldig nære å få 4-4. I stedet så det veteran Bastiansen som sørger for at kampen ender 5-3 til hjemmelaget. Ja, og dermed så slår de Stjernen.